Norge skal være et land hvor det er godt å vokse opp, leve livet og å bli gammel. Men nå står Norge og resten av verden overfor store utfordringer. Da må vi prioritere det viktigste først. Høyres budsjett prioriterer din privatøkonomi, trygghet og klima. Vi vil løse utfordringene uten å velte hele skatteregningen på bedriften og sette jobbene våre i fare. Alle som kan og vil jobbe må få muligheten til det. Det er kjempeviktig for den enkelte, men også for samfunnet vårt, fordi alle har noe å bidra med. Vi må hjelpe fler til å skaffe seg den kompetansen de trenger for å kunne stå trygt i arbeidslivet, og vi må gjøre mer for å inkludere fler av de som står utenfor. Da må jobbskaperne få lov til å fortsette å skape arbeidsplasser og verdier. Og vi vil stille opp for de som trenger litt ekstra tilrettelegging. Høyre vil ha et samfunn med valgfrihet og gode tjenester. Vi vil gi barna våre en trygg og god oppvekst og en skole med kunnskap, kvalitet og læringsglede. Statens viktigste oppgave er å sørge for at folk er trygge. Trusselbildet vi står overfor nå er mer alvorlig enn på lenge. I regjering bygde Høyre opp igjen forsvaret. Nå krever situasjonen mer av oss. Forsvaret må ha økt beredskap og økt tilstedeværelse. Og vi må sørge for mer synlig og effektivt politi i hele landet. Men dagens situasjon kan ikke gjøre at vi mister fokus på fremtiden. Innen 2030 skal vi ha kuttet 55% av klimagassutslippene våre. Og da må vi gjøre det lettere for folk og bedrifter å velge miljøvennlig. Vi holder hjula i gang i samarbeid med folk, lokalsamfunn, frivillighet og jobbskapere. Det er nemlig slik vi kan skape et bedre Norge. Utfordringene vi nå står overfor vil kreve mye av oss alle. Men også store utfordringer kan løses. Høyre er partiet med løsninger på de viktigste utfordringene. Slik at hver og en av oss kan leve trygge, gode og selvstendige liv.